Ja vel, der den sovjetiske troppen. Øyeblikket altså stillingen Bulgaria, Kina og Spania. Og nå altså Sovjet. Sovjet har lagt om kanskje en del av stilen I forhold til tidligere år. De har prøvd å komme noe nærmere bulgarerne ved å stadig jobbe med mer originaliteter enn det som har vært vanlig for russerne. De har blant annet gjennomført et eget reglement I Sovjetunionen som skal få trenerne til å jobbe med dette. Og jeg synes nok at de har kommet ganske langt videre. Men det som har vært problemet for russerne her nede at de for usikre og at de har for lett for å miste. Skal vi si at må på bronsemedalje klapp, da. Ja, det blir spennende om vi nå klarer å ta Spania. Det tror jeg ikke vi gjør, for nå hadde de såpass mye urenheter I siste halvdel av programmet sitt, at de vil nok få store trekk. Vi skal vel gi oss tid til å vente på karakterene for Sovjetunionen, og dermed fastslå det endelige resultat, endelig medaljefordelingen I hvert fall. Det sannsynlig at Finland, for å nevne Finland igjen, har gått opp fra faktisk fra 8. Til 6. Plass. Vil de få, de ligger på 5. Øyeblikket, men der kommer Sovjetunionen foran. Men ellers, hva skal vi si om mesterskapet som helhet? Har det vært et vellykket mesterskap, arrangementsmessig, for dere som har vært direkte interessert I denne? Ja, jeg synes at selve konkurransen har blitt arrangert på en flott måte. Det klart at bulgarerne ønsker at vi skal være velkomne I det de kaller hjemlandet til rytmisk sportsgymnastikk på 80-tallet.